Der er noe merkelig som jeg har opplevd opp gjennom i de årene jeg har reist, og det er jo faktisk talt 60 år. Det er det du går, og det er noe som arbeider med deg, og du er utrygg på hva det er som skal fram, hva vil Herren servere. Så kommer du, så er det en sang, så er det en åpning, så bekrefter. La meg bare nevne det først, at der ligger noen bøker. Den sangen som Elsa sang nå, den er skreven av denne karen, Carl Olof Rosenius. Og der ligger noen bøker, det er 100 kroner stykk. Men kjøper du alle 7, så får du de for 500.
Jeg kan sige, at det for min del, så er det ingen som har vært meg til så mye hjelp som nettopp Rosenius. Og jeg vet at når jeg var i militæret, så var det mye god forkynnelse jeg kunne, men jeg hadde med meg den tjukke husandagsboka til Rosenius, og den var sjelesørgeren min. Himmelske Far, takk for du søkte. Takk for der er noe med dette navnet ditt og du er som person. Det lokker, det dreger. Takk for du søkte meg i nåde. Takk for du er slik som ordet ditt sier og erfaringen vitner. Du leder til du finner. Herre Jesus, så ber man meg nådestund fra deg. Og så kjenner du Tørvikbygda, du kjenner og vet om folket. Du vet om de fredløse. Du vet om de leidende. Du vet om de som slett ikke leider. Du som søkte og stoppte Paulus. Du er underets Gud. Amen. Vi skal lese en lang tekst, men der står legg vind på opplesning av skriften. Og jeg har selv opplevd, jeg har vært på møte, og jeg har minnest ingenting unntatt. Det var noe i teksten som hukket tak i meg. Og det slepte meg ikke. Og vi leser fra Lukas 24. Og vi leser fra vers 13 i Jesu navn. Da er vi på første påskedag. Samme dagen var to læresveiner på vei til en landsby som hette Emmaus, 60 stadier fra Jerusalem. Og de snakket om alt det som hadde hendt. Men de nå taler sammen og drøfter dette med hverandre. Kom Jesus selv og ga seg i lag med deg. Men øynene deres ble hindret i å se, så de ikke kjente han att. Hva er det det går å tale med hverandre om, spurte han. Da stanser de, full av sorg. Den ene, han som heter Kleopas, svarer, du må være den eneste fremmende i Jerusalem som ikke vet hva som har hendt der disse siste dagene. Hva er det? Spurte han. Det med Jesus fra Nazaret, svarer de. Han var en profet, mektig i ord og gjerning for Gud og hele folket. Men øversteprestene og rådsherrene våre utleverte han, fikk dømt han til døden og korsfest han. Og vi som hadde vonet på at han var den som skulle sette Israel fri, men nå er det all tredje dagen siden dette hendte. Og noen kvinner blant oss har sett oss i uro og undring.
I dag tidlig var de begravet og fant ikke kroppen hans. Men de kom tilbake og fortalte at de hadde sett et syn av engler som sa at han lever. Noen av våre folk gikk da ut til graven, og de fant det nett slik som kvinnen hadde sagt. Men han selv så de ikke. Da sa han til dem, hvor lite det skjønner, og hvor sene det er til å tro alt det profeten har sagt. Måtte ikke Messias lide dette og så gå inn til sin herligdom? Så tok han til å legge ut for deg det som står skrevet om han i alle skriftene, helt fra Moses og så alle profetene. De kom bortimot den landsbyen de skulle til, gjorde han som han ville gå videre. Men de ba han inntrengende og sa, vær sjå oss, det er kvelder, og dagen er på hell. Da gikk han inn og ga seg til sjå deg, og medan han sa til bords med deg, tok han brødet, ba takkebønner, brøt det og ga deg. Da vart øyka deira åpna, og de kjente han att. Men han vart usynlig for deg. De sa til hverandre, brann ikke hjertet i oss, da han taler til oss på veien, og åpna skriftene for oss. Og de tok ut med en gang og gikk tilbake til Jerusalem. Der fant de alle 11 og vennene deres samlet. Og disse sa, Herren er sannelig stått opp, har synt seg for Simon. Da fortalte de to om det som hadde hendt på veien, og hvordan de hadde kjent han att da han brøt brødet. Amen. Der er noe fra salme 103 som har fulgt meg både før påske og etter påske, og som jeg tykker du finner bekreftet i det som er lest sammen her. Han gir ikke med oss etter syndene våre. Han gjelder oss ikke etter misgjerningene våre. For når du leser det som Bibelen forteller om det som skjedde påske, det som skjedde med Jesus, det som skjedde etter han var stått opp, så finner du de 4 evangelier. De forteller litt forskjellig, men det er ikke motsigelse mellom det. Men den ene utfyller den andre. Elsa og meg, vi reiser sammen nå. Altid. Og hvis at du nå spurte oss om den turen vi var oppe i nord nå, så ville Elsa kun fortalt noe. Ja, da så vi det. Da opplevde vi det. Og det var sant. Spurte du meg, så ville jeg fortalt noe annet kanskje om det. Det var ikke motsigelse, men det var utfylling. Og det er det jeg tykker er så interessant når du, når jeg har holdt på å lese frem og tilbake hva Matteus sier,
hvad Markus siger, hvad Lukas siger, hvad Johannes siger. De vittner om det samme, men på hver sin måde. De udfylder hverandre. Men det som de fortæller, det er ikke om noget perfekte personer. Jesus havde talt. Han havde talt om han skulle lide, han skulle dø, han skulle stå op igen på den tredje dag. Men kan fortælles om de kvinder? Kan fortælles om læresvennerne? Kan fortælles om de to man læs om her? Han skulle ikke finnes i graven. Han skulle stå op igen på den tredje dag. Men da de vaknede, så gikk de og så kjøpte de for å salve. Og så gikk de, og hva var de opptatt med når de gikk på veien til graven? Hvem skal rulle steinen bort? Kanskje sa de meg jo bare noen kvinner. De regner med å finne han der. Disse to vi leser om her, de går, og de er urolige, for de har hørt noe om at de fant ikke Jesus i graven. Han var ikke der. Det var der vittne på. Det var noe personligt, disse. Hva sier Jesus til disse to himmelsvandrerne? Han bruker et uttrykk og en titel på dem. Og som han sa en gammel heime, Jesus bruker mange titler på sine. Men det er en titel jeg har inntrykk av han bruker oftere enn andre. Og det er det lite truende. Det sier han, hvor sier dere til tro? Det er lite troende, og det er noe du finner går igjen i når Jesus møter sine. Det har du når at Peter, de andre blir helt skremte, for de tror det er spøkelse de ser når Jesus kommer gående midt i stormen. Er det du som sier jeg skal komme, så stiger han over rekken, Peter. Hva skjer? Han søkker. Og jeg husker jeg var sammen med en for mange år siden han talte om dette, og så sa han det var lukka hans sokk. For da måtte han rope på Jesus. Og så fikk Jesus, tenk hvis dette der skjønne bordet, kunne Peter si. Jesus sa, kom, og så gikk jeg og skjøn bar. Han ble selvhjelpt. Her går de. Det er noe som de opplever. Og det blir personlig. Vi har sett Herren.
Det kunne de vitne, for Jesus hadde åpenbart seg. Og så er det en ting som har talt til meg gjennom dette vi leser i det frie evangeliet. Her er det en Maria Magdalena. Hun kjente Jesus. Hun kunne vitne om, jeg har opplevd at han drev 7 vonde ånder ut av meg. Her er det en annen Maria, og de satt og så på når Jesus ble gravlagt. Her har du en Peter som kommer, og han var en framfusen kar. Du har Johannes, og så har du Maria, hun står der. Jesus står med siden av henne, og hun kjente han ikke igjen. Hun hadde kjent han. Det forundrer meg. Enda så jeg kjenner jeg Elsa igjen, for jeg har levd med henne i mange 50 år. Men jeg kan glemme ut andre. Men hun kjente han ikke. Så var det jeg snakket med Øyvind Andersen, bibelskolelæreren, og vi snakket om dette. Så det er et mirakel at hun kjente jo Jesus. Hvorfor kjente hun han ikke igjen? Så sier Øyvind Andersen, nei, her må det en åpenbaring til. Disse to Emmaus-vandrerne, de måtte ha kjent han, for de kjente han igjen. Men der står noe her. Men øynene deres ble hindret i å se. I den forrige oversettelsen som jeg hadde, der stod der, men øynene deres var talende igjen, så jeg kjente han ikke. Men han var der, for det om de ikke så han. Der står i Jobb 35:14, også når du sier at du ikke ser han, så ser han nok din sak, og du må vente på han. Så tenker Jesus til med de som øynene der var hindret i å se, men eller øynene der var hindret igjen, så tenker han til, og så begynner han ifra Moses og alle skriftene, og så taler han om hva de taler om han. Den bibeltimen, og det var bare for 2 personer, den var på veien. Den var om en eneste person. Han tok og så ledde han de inn i skriftene. De fikk se han i det som ordet talte om han. Og så ble øynene deres åpnet. Så sier de noe. De vitner. Og så sier de, brann ikke hjertene i oss da han åpner skriftene. Jeg har opplevd. Når du får se Jesus i ordet, så teker der fyr inn i hjertet. Men han tok seg av enkeltpersoner. Han tok seg av noen som var redde. Ja, der står i Johannes at de hadde stengt dørene av frykt for jødene. De var redde.
De var tvilende. Og det er noe, nå heller jeg har det slik at når jeg har kommet til åpenbaringen, så begynner jeg på første Mosebok. Og når jeg kommer nettopp ferdig med jobb, og så er det noe som slår meg. Når du leser om de gammeltestamentlige personer, er det noen perfekt? Når du leser om læresveinene, er det noen perfekt? Langt ifra. Men Jesus, det var ikke de som ville møte Jesus. Men jeg går i føreveien for dere til Galilea. Der skal dere få se meg. Der vil jeg åpenbare meg for dere. Og hva skjer når de kommer til Galileafjellet? Da forteller Matteus 8:20. Og det de så han, så falt de på kne for han. Men somme tviler. Du har noe som kommer igjen i det vi leser også. Disse kvinner, de har skapt uro. Har de, er det et syn de har sett? Er det noe de har en bild seg? Der er det læresveinene som har vandret med han. Der har du en Peter som har bannet på han ikke har kjent Jesus. Som har sått en sånn nederlag, og ikke bare Peter, men de forlod han alle. For av persekaret trådte han alene, av folket var ingen med han. Herren tok de med inn i Getsemane og ba de å vate, men han måtte vekke de gang etter gang. De kunne ikke si at de var styrkte. Men han kom og vekket oss. Der ligger de på kne. Jesus steg fram for de tvilende, for de redde. Og så hva talte han om? Du, Peter, du var en god kar, du. Der du setter deg i samme fienden og varmte deg med bålet til fienden. Ikke det, men han taler. Meg er gitt all makt i himmelen. Det er greit. I himmelen, der skal jeg nå. Men det er på jord jeg lever nå. Jeg har fått all makt i himmelen og på jord der du lever. Nå er der en så litt et dundrende nederlag. Dere vet det. De kjente skriften, og de visste det, at djevel han hadde sagt det. Dere skal ikke dø. Det hadde djevel sagt. Og så fikk han lure dem. Og så kom døden med synder. For syndens lønn, den er død. Så står Jesus der. Han har sonet min synd, den store meg vonde så rene drakt. Han har ropt ut, det er fullført. Det er ikke noe mer synd å sone, for jeg har sonet all i synd. For jeg ble gjort til synd. Jeg ble de synd. Nå har djevel litt nederlag. Jeg har avvepnet han. Jeg har gjort han til intet. Han sa det døden svelde det djevelen. Nå er det gråt i helvete. For jeg har fått all makt i himmel og på jord. Her står jeg lys levende framfor dere.
Jeg har alltid interessert meg for krigen. Jeg er født under krigen. Jeg har møtt en del av krigsveteranene. De som var med i kampene. De som tapte. Hvem var det? Der står utfør bedehuset hjemme i støtte. Han ga livet sitt for fedrelandet. Det var far til kameraten min. Han tapte. Så kommer på jeg som ikke eier fnugg av interesse for fotball. Ja, nå har jeg litt interesse for Bodø-Glimt vinner. Men jeg var pur unge, kom til Stavanger. Og så var det et folkehav på torget. Jeg forstod ingenting. Så kommer flyet inn over, og så slår det på lyskasterne. Og så kommer et samstemmigt jubel ifra folkemengden på torget. Vi har vunnet seierne våre. Vikingene hadde vært i Oslo blitt Norges mester, men spør meg ikke om årstall. Men vi har vunnet seierne våre. Jeg har fått all makt i himmelen og på jord. Med ett offer har han for alltid gjort deg fullkomne. Det kreves ikke mer offer for synd, for han har fullkomment betalt. Han tok til fra Moses og profetene og i alle skriftene, og så talte han til tvilerne. Og talte det ord som hver filer må se. At du kan imellom oss levende gå. Og han tok seg av enkeltpersoner. Og så er du en enkeltperson. Og hør nå, Gud nå forkynner nåde for synder. For dine synder. Amen. Vis meg på ny, du har kjøpt meg. Vis Jesus på ny, du er min. Du selv har jo tvettet og frelst meg. Og la meg få se, jeg er din. Du selv har jo tvettet og frelst meg. Og se, jeg er din. Lær du meg din vei helt å kjenne. Led Herre hvert steg her jeg tar. At himmelen blir livsveiens ende. At der jeg får se deg min far. At himmelen blir livsveiens ende. At der jeg får se deg min far. Altså, gitaren er ikke stemt, og det må jeg få lov å stemme. Han har gjort noe med han har stått her. Du merker det ikke? Nei, øret mitt merker det. Nå skal jeg fortsette. Når stien blir tornfull av trengsel,
når øyet blir sløvet og mat, og fristørens garn blir mitt fengsel. Send lyset ditt inn i min natt, og fristørens garn blir mitt fengsel. Send lyset ditt inn i min natt. La mørket til dag om seg vende, la ånden opplyse mitt syn, så Jesus igjen jeg kan kjenne, så gleden igjen kan bli min. Så Jesus igjen jeg kan kjenne, så gleden igjen kan bli min. Og kan du deg tjene, så bruk meg, hvor ledes og hvordan du vil. Og tjener det rike ditt, hjelp meg i rette til helt være still. Og tjener det rike ditt, hjelp meg i rette til helt være still.